Kan du fortelle litt om turen? Ja, det kan jeg gjøre. Det var en særdeles bra, slitsom tur. Det første gangen jeg syklet over, så det var overraskende slitsomt. Og litt krevende parti oppi etter djupose. Har du hatt noen problemer underveis? Ja, det kan vi jo egentlig skrive under på, for jeg har faktisk mestet kjedet mitt på turen over. Så da måtte jeg klare meg siste partiet her uten kjede på sykkelen. Hva ble tida di? 3.24, tror jeg. Er du fornøyd med det? Ja, det er jeg veldig godt fornøyd med. Jeg hadde jo egentlig ikke noe særlig ambisjoner, egentlig annet enn å komme over her. Så når jeg også har klart merke, så selvfølgelig er det jo bra. Da blir jeg jo ekstra fornøyd. Stiller du til start neste år også? Ja, hvis kroppen føler seg, altså hvis kroppen bra, så stiller jeg til start neste år. Det gjør jeg. Hva heter du? Jan Villadsen. Oppnådde du dine personlige mål dette året? Ja da. Jeg skulle slå en kompis, og det gjorde jeg med et par-tre minutter, og da jeg veldig fornøyd. Var det et veddemål, eller var det bare en konkurranse? Nei, det bare en konkurranse. Det så langt unna merket som det går an å komme, men det moro for det. Hva var mest utfordrende? Nei, det ristet noe godt noen steder oppi her, så mye nesten sånn ikke hadde kontroll på sykkelen, men kom seg fram. Du har ikke vært ute av veien en gang. Så det var ingen spesielle ting som skjedde med deg underveis? Nei, nei. Hvordan var forholdene? Veldig fint. Helt topp. Hva heter du? Harald Tannum. Hva syklet du på i dag? Nei, jeg tror det ble cirka 4.06.07 rundt der. Ja. Er du fornøyd? Nei, ikke helt fornøyd, men greit. Sånn utifra trenings... Mye jeg har trent og sånn, så er det greit, tror jeg. Ja. Hvordan har du forberedt deg? Nei, jeg har syklet litt sånn jevnt utover fra våren og utover sommeren. Jeg har sikkert syklet litt for mye nå i sommer, tett opp til Birken, og for lite i vår, men ellers har det vært på spinning gjennom vinteren da, en gang i uka. Og det for lite, men det greit. Var det noe som var ekstra utfordrende? Nei, det egentlig å disponere kreftene egentlig, og ikke begynne for hardt opp til skransesetra. Der tror jeg, der tok det veldig rolig, og det tror jeg var lurt. Ja. Hvordan føles det å være i mål? Kjempegodt. Har masse krempe i beina, så det er godt å være i mål. Hvordan var turen over fjellet? Kjempefin tur. Så fint vær og bare blide folk. Møtte du på noen problemer? Ikke annet enn mine egne fysiske skavanker. Det var ikke noe ellers. Hva heter du? Jeg heter Karianne Dyrkorn. Hvordan føles det nå som du er i mål? Helt fantastisk. Jeg klarte akkurat karma under 4 timer, så jeg er kjempefornøyd. Var det noe du syntes var veldig vanskelig? Var det noe som var veldig utfordrende? Midtpartiet, det å holde høy puls i midtpartiet. Men så fant jeg en kar som dro meg godt, så det gikk bra. Var det noe du kunne gjort annerledes over fjellet, føler du? Nei, ikke i dag. I dag har jeg maks utbytte. Ingen tekniske problemer, perfekt mat, perfekt drikke og godt humør. Hvordan gikk det over fjellet? Kjempefint. Ikke regn, ingenting. Herlig. Var det noen problemer underveis? Nei, ingen problemer. Det er bra. Hvordan føles det nå som du er ferdig? Helt topp. For 20. gang har jeg kjørt. Hva ble tiden din? 4.03, tror jeg. Er du fornøyd? Ja, jeg er fornøyd. Hvordan skal dette feires? Nei, vi får vel ta noen øl og reise hjem mat, tenker jeg. Var det noe du kunne gjort annerledes over fjellet? Nei, det tror jeg ikke i år. Det klaffer alt. Sykkel og meg. Så det er bra.